Sick guy. Tingeltongel King Kongel. Voll war auch voll lecker.
Onslaught. Select a champion. Solis, ska jag pröva att köra... Genos. Han healer sig, men det här vet att högerklicken healer i hvert fall. Och ulten din är en sån där laser som du står stille i 2 sekunder så skjuter du ut en sån svær laser. Så har du en sån där movement speed kanin upplägg. Okej. Okay. No frontline. Ja. Det får gå. Det får gå. Hallå? Det driter vi. Sæt på meg, gutta. Gamer. Alex. Eller... Customize your champion. Okay, I'm ready. Nei. No frontline. Har vi ikke noe tanky, boys? Nei. Vi trenger ikke det, man. Vi bare one-tapper alle i huet. Kan jeg heale med høyre? Så den. Ja, du healer med høyre klikk. Du setter en sånn der heal på en sånn healing over time dritt på en kompis. Faen, ass. Hater ny spill. No, we don't eat them. They're friends. Street justice. Ah, for faen. To laser gatter, man. Nei, vi spiller Paladins. Nå, target the nearest, enn jeg eller... Åh, herregud. Ok. We don't run for you. Men dealer den dritten min damage? Litt av glide. Åh, ja, hvis du trykker K, så kan du lese på abilitiesa dine, Simon. Jeg driver og hunter ned folk og sånn, jeg. Eller sånn greia mi. Jaha. 5, 4, 3, 2, 1. The battle has begun. Den her virker som noe jeg ikke kommer til å ha lyst til å spille lenger. An enemy has drawn first blood. Bro, jeg bare insta-dabba. Come back, boys. We need to fuck 'em up. Jeg vet ikke hvordan det mounter, da. Det liksom mitt store problem. Trenger jeg bare noe akkurat mer, da. Det er blitt gøy. Ja, han virker jo fucking overpowered, da. Ja, han er drit også, da. Simon. Jeg kan ikke gjøre det. Ja. Isn't over. Jeg regainer, da. Han virker så broken. Ja, hva er det? Hva i helvete, liksom? Det er sånn McCree Reaper... McCree Reaper-copy. Så er det jo sånn en broken. Ja, du spiller med Marcus nå. Oi. Det var en fucking walkie, ass. Å, herregud, jeg også. Jeg vet ikke hva ulten min er. Oh, jeg crit. Se på det der. Hva er den damage, man? Hvem er det du er nå, Aron? Du ønsker litt dope ut. Knivkjæringa. Lepa. Jeg gjorde det, liksom. Blitt ut. Faen, jeg skinger dem, ass. Skinger oppsatt. Det er heftig, liksom. Å, herregud. Killstreak på 24, boys. Ja, jeg ble blæstet nå. Hva er det? Ja, faen, han one-shotet meg. Hæ? Det er kun en urene. Åh, kul.
reset the cooldown for other abilities and heal. Men hvordan mount det? Kjenner ikke hvordan jeg mount det. Have you met my friends? Oi, fuck. Der kom de som skjedde. Se på deg, Asim, men du beama alle! What the fuck? Quadra kill. De har ikke sjans, altså. Nå vinner vi en, gutt. Jeg vil ha noe sånn sniper-retard, altså. Nei, jeg så det var en der, som hadde noe sånn sniper.